talk. Making smart. Jeg spilte masse tennis. Jeg spilte meg opp til 10. plass. Men så ble jeg skadet. Det som skjedde, det var at jeg fikk overbelastning i skulderen. Som gjør slik at når jeg tok opp hånden, for eksempel tar den foran eller noe, så krasjet disse to skulderbladene. Og da fikk jeg veldig mye smerter. Karl-Henrik var veldig, veldig god i tennis, og var nummer 10 i Norge. Han likte å spille tennis, og gjorde det mer eller mindre hver eneste dag. Henrik var vel sykemeldt i 3-4 måneder fra tennisen. Det gikk vel nesten, ja. Så prøvde han seg forsiktig tilbake. Han falt langt ned og var vel på 36. plass. Og etter det bestemte seg for at det er dette jeg vil. Uansett skade, så skal jeg komme meg tilbake. Og vi er veldig, veldig stolte av Karl-Henrik, og nå er han tilbake på plass. Comeback. Går jeg an å lykkes i tennis da, uten å få noen spesiell motstand. Og med meg så var det tilfellet skulderen. Heldigvis, mens jeg var skadet, kunne jeg spille fotball, slik at jeg kunne holde meg i fysisk aktivitet. Så når jeg kom tilbake til tennisen, kunne jeg fortsette å spille like mye, og kjempe meg opp til under 10. Og det klarte jeg. 6. plass. Selv om jeg elsker tennis, så er det jo dagen jeg får lyst til å ligge 1 time lenger i sengen, i stedet for å gå opp og spille tennis. Det er kvelder hvor jeg har lyst til å gå hjem, legge meg på sofaen og se på TV, i stedet for å spille tennis. Og bare etter skolen vil jeg heller være med venner enn å spille tennis. Men det er verdt det når du står der med pokalen i hånda, og ser utover vennene og familien, og bare tilskuere som har kommet for å se på meg ta mot førsteplassen. Vil jeg i hvert fall ikke gi opp.